Hallo dere, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video, faktisk også en ny vlogg. I dag så skal jeg starte på en helgevlogg, og nå er det fredag, og jeg har akkurat kommet hjem fra skolen. Klokken er sånn 2 eller noe sånt. Og når jeg kom hjem, så fant jeg en pakke på trappa, som jeg har fått fra Chiquelle. Fornøyd med det, den kan vi faktisk åpne på kamera her nå. Dette er sponset, men jeg skal lage en video for det. Åh, jeg er så spent. Greia er at jeg valgte ut 10 produkter, tror jeg. 9 eller 10 produkter. Og så skulle de sende meg 5 av de produktene, så jeg vet ikke hva jeg har fått. Jeg vet bare at jeg har fått noe fra den lista. Så jeg er dritspent på å se hva de har sendt meg. Først så fikk jeg en... Åh, ja, det er den! Åh! Dette er en sånn genser. Jeg har ikke tenkt til å åpne de. Jeg skal bare se hva jeg fikk. Ja! Gira! Jeg fikk en skinnjakke, en svart skinnjakke. Åh, det her er en sånn dritfin topp. Åh, ja. Det her er sånn Gucci lookalike-greie. Så står det girl gang på den i stedet. Og så fikk vi med en bukse som jeg er dritgira på. Den her tror jeg at jeg kan style sykt fett. Skikkelig gira. Åh, herregud, dette blir gøy. Her står det egentlig bare en liste med alle tingene jeg fikk. Så det kommer en video med disse klærne inkludert veldig, veldig snart. Den er nok ikke ute når jeg poster den vloggen her, for dette blir bare en helgevlogg. Men ja, i hvert fall dritgira. Jeg har alltid hatt lyst på en skinnjakke. Jeg har aldri hatt en ordentlig fin skinnjakke før. Så det blir gøy. Den skinnjakka her ser dritfin ut, så... Men nå så tenker jeg faktisk at jeg skal ta meg en tur på do, og så skal vi smake på sjokoladepizza. Ah, gira! Sjokoladepizza, Ristorante, Dr. Oetker, Dolce Sjokolado. Nice. Så mye pizza jeg har laget i mitt liv, så regner jeg vel med at den skal stå på 225 grader. Men det skal vi dobbelt sjekke. Den skal stå på bare 200, ja. Det er viktig å få med seg. Hva er det her for noe? Jeg orker ikke det her. Hjernen min er bare forvirret på så jævlig mange måter nå. Dette er liksom en pizza, men det er liksom... Girl, I don't know. Vet du hva? Vi setter den inn med en gang. Inn i ovnen. Ok, så det sto på pakningen at den skulle stå i mikroen, holdt jeg på å si, i 10 minutter. Så nå er klokken 14.01. Da er den klar 14.11. Sånn, litt av antrekksskiftet. Dette er den ene t-skjorta som jeg fikk. Jeg har prøvd på alle klærne nå, faktisk. Nå begynner det å lukte skikkelig sjokolade her. Dere skal få lov til å bli med på hele denne ferden. Hvis det er noe med pizza igjen når... mamma eller pappa kommer hjem, så skal jeg la de smake på... Oi! Så skal jeg la de også smake på det her. Sånn at dere kan få se deres reaksjon også. Jeg er litt usikker på om jeg skal ta den, for jeg vet jo ikke om den er ferdig, liksom. Den har stått i akkurat 10 minutter nå. Skal vi la den stå litt til? Jeg pleier å like pizzaen min litt godt stekt. Jeg lurer liksom på om den ser sånn ut som den gjør på bildet, da. I don't know. Men jeg har funnet fram en plate her, som vi skal legge den opp av. Og så... pizzakniv. Jeg finner heller en rulle. Pizzarulle. A bitch is excited, for å si det sånn. Nå finner vi fram en liten tallerken inne i skapet her, og så skal vi smake på dette opplegget, fordi nå er jeg spent. Ok, forventninger. Etter alt jeg ser folk snakke om, så virker det jo egentlig som at denne smaker dritt, men jeg er skikkelig forvirret. Fordi hvorfor kaller de det pizza når den er 100% bestående av sjokolade? Skal jeg være helt ærlig, så lukter den veldig sånn brownies egentlig. Jeg er så forvirret! Greia er liksom at det er ikke vondt. Hva er det for noe liksom? Det er det jeg lurer på. Hvorfor... hæ? Sjokolade og pizza hører ikke sammen. Men jeg synes noe helt ærlig folk overdriver. Den er ikke vond. Det er bare å glemme. Nå skal mamma få smake på sjokoladepizzaen som jeg smakte på i sted. Du kan jo bare ta den lille da. Men skal den være så brun? Ja, det er jo bare sjokolade. Hele greia er sjokolade. Men pizza. Jeg er like forvirret som deg.
Ikke helt imponert? Nei. Den jo ikke vond. Nei, men det veldig mye sjokoladesmak. Ja. Så synes jeg det litt tragisk at den... For hvis den bonden hadde vært sprø, så hadde den vært mye bedre. Den var sprøere i sted. Vi imponerte? Nei. Nei. Nei, takk. Jeg kommer aldri til å kjøpe sånn igjen. Mamma kjøpte ikke et helt... Nei, spiste ikke et helt stykke engang. Mens jeg spiste to. Du synes den var god, da? Jeg synes den var helt grei. Hallo dere, og god morgen. Nå så har jeg akkurat sminket meg og kledd på meg litt klær og sånn. Og ja, det er dritrotete her, som by the way. Nå så skal jeg innover til Oslo med Milena, en god venn av meg. Og vi skal på fakkeltoget mot pels, så jeg gleder meg veldig. Og jeg håper også at jeg treffer mange av dere der. Skal vlogge hele dagen og i morgen også, så jeg er dritgira. Jeg gleder meg skikkelig, så... Ja, jeg skal vise dere antrekket mitt. Jeg skal ha på meg... Vent litt her nå. Jeg skal ha på meg den buksa her. Ja, sorry. Jeg skal ha på meg den buksa her med hull på knærne og den off-the-shoulder... off-the-shoulder toppen her. Så skal jeg ha Tommy Hilfiger-veska mi og så en skinnjakke. Så nå er klokken 13:59 og jeg skal gå nå veldig, veldig snart. Jeg skal bare... Slenge i meg noe mat, og bare ta med meg litt lommebok og litt sånne ting, og så stikker vi. Hei, vloggen! Nå er Sara og jeg på vei til Oslo, jeg er på toget. Jeg heter Milena. Sarah drinking some coke. The next station is Sandvika. Å, takk. Hallo dere! Nå er vi på Oslo City. Nei, det er vi ikke. Oslo S. Vi er på Oslo S. Og... Nå så skal vi spise litt fôr på Los Tacos. Oh my god, jeg gleder meg. Jeg også. Ingen av oss har vært der. Det blir topp stemning. Jeg er dritsulten. Ja. Så, we'll see you there. White Box Snooze Store. Fy faen, ass. Oh man. Mexican food is so authentic. Donald Trump would build a wall around it. Er du fornøyd? Dritt fornøyd. Jeg har ikke smakt det engang. Så nå har vi vært på Los Tacos og spist. Og, det var dritt deilig, ass. Deilig. Det var dritt deilig med mat, med den tacoen, eller burritoen. Så nå skal vi til Jungs Torget. Luksusproblem. Hæ? Du har ikke noen til å knytte skoene for deg. Det må du skaffe deg. Det må du kjøpe. Nå er vi på Jungs Torget, eller hva? Nå er vi på Jungstorget, og nå skal vi toge. Er det det man sier? Ja, vi skal toge litt. Toge av sted. Er du gira? Drittgira! Nei, vil jeg ha! Nei, vil jeg ha det! Nei, vil jeg ha det! Hva gjør vi? Vi hører på sånne appeller fra forskjellige folk ved Stortinget. Mye bra folk som har mye bra å si. Hallo! Hallo. Nå er vi ferdig i pelstoget. Kan du ta veska di på andre siden, jeg føler det. Ok, så vi er ferdig i pelstog nå. Og vi har hørt på litt appels. Vi har møtt en venninne som jeg gikk på akademiet i Oslo med for i fjor. I fjor, ja. Og nå så er vi Karl Johan på vei ned til Oslo S, fordi det er dritkaldt, og vi har tenkt å gå inn. Vi vet på noen kjempesøte jenter i stad, de var dritsøte. Åh, ja! Så shoutout til Mina og Julie, var det det? Det var det. Og de var kjempesøte, vi har snakket med dem ganske lenge. Står du mama på den? Kallte du deg selv mama? Hva heter du? Mama. Hun snakket til meg på sånn Kristiansand-dialekt. Mest spesielle sett. Jeg kan jo ikke Kristiansand-dialekt, da sa jeg... Hva heter du? Eller sånn, ja, det var Stavanger. Ja, samme det. Så jeg bare, jeg heter Sara da, og hun bare... Mama? Ja, ok, ok. Jenta skal ha hårrulli. Og det er veldig veldig. Ok, har vi koset oss i Oslo i dag? Du kan ikke ta med at jeg bare... Har vi koset oss i Oslo i dag? Kjempe mye. Var det bra på fakkeltoget? Kjempe mye. Vi fikk til og med fakkel. Vi slapp å kjøpe. You wanna say hi to the vlog? Kan jeg se meg selv? Hello vloggers. Og jeg gleder meg til sushi. Du gleder deg til sushi? Hvor lang tid tar det? Cirka kvarter? Så får man at jeg tar opp pinnen. Sånn. Så jævlig derlig. 1, 2, 3.
Ok, kom igjen. Kom igjen. Og så får du det dypper i sojasausen. Ja, det ser så fint ut. Så legger du lyd i det. Jeg skal spise mat, jeg er ganske kjekk. Har du ganske kjekk når du spiser mat? The weather is stone, it's beautiful. That's a person! Jeg er så dyre brus i går, eller pappa som dyre brus i går. Men du rakk ikke så tidlig sikkert. Jeg står ikke på veien. Dere? Skal vi ha julemiddag sammen? Hallo! Jeg har aldri hatt en julemiddag med jentevennene mine. Ikke du heller? Nei, ikke du heller? Nei, ikke heller! Ikke vi! Vi har julemiddag! Den har du bildet fra. Okay, hello you guys. Hello. Nå, here is Petra and here is Ariana. Oh, der Chanel. Og der Chanel. There is Milena. Nå er det ikke si Ariana, så ser du meg. Altså, jo, nå har vi vært på operan, og vi har vært på Grynerløkka og spist, eller Ariana og Petra og spiste greier, og vi bare satt og så på, fordi vi er creeps. Og så nå skal vi ta bussen. Nei. Jo, buss for tog. Buss til Skye. Men når går deres? Den går halvt nære. Hei! Hei! Hei, vloggen. Nå er vi på toget, eller vi er på toget skal kjøre. Den går fra Skye inn, fordi buss for tog. Toget går om 10 minutter. Og så er vi snart hjemme. God morgen alle sammen, og god søndag. Fyrt i karta! Jeg er så trøtt! Klokka er... 1, og jeg sitter her og redigerer en video, eller en kortfilm, som kommer på Halloween. Get excited. Jeg har ikke redigert litt av den engang, for jeg må redigere den på nytt, og jeg hadde kommet cirka halvveis siden, men så må jeg redigere den på nytt, og jeg må filme noen deler. I går så var det veldig gøy. Det kan hende at de klippene som dere, det dere så i går, at det var litt rotete, ettersom at jeg ikke snakket så mye til kamera. Men jeg hadde det skikkelig gøy. Jeg var med Milena, og så på fakkeltog og sånn, og så møtte vi en venninne av meg som jeg gikk på akademiet med, som heter Veronica, kjære til Veronica. Og så etter det fakkeltoget så møtte vi to venninner av meg, Ariana og Petra, og de er de søteste menneskene i verden. Så ja, vi hang med de, og de spiste litt sushi og sånn. Så stakk vi hjem etter hvert, og vi ble da hentet av en kompis av meg og Milena, og det var kjempekoselig. Så jeg var hjemme sånn 12, så derfor vlogget jeg ikke noe når jeg kom hjem. Utenom det så burde dere egentlig følge meg på Instagram, fordi jeg er veldig aktiv på Instagram om dagen, legger ut veldig mye på Instagram. Jeg tror ikke at jeg kommer til å vlogge noe mer i dag, egentlig. Jeg tror at jeg skal redigere den vloggen her i dag, men hvis jeg gjør det, så... ser jo du det etter det klippet her. Hvis ikke, så håper jeg virkelig at du likte denne vloggen her. Husk å gi den en tommel opp for å få flere vlogger i fremtiden. Jeg elsker å vlogge, så ja. Og utenom det snakkes vi veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!